Hei, jeg heter Peter, det her Martin, og vi jobber i The Norwegian Sound. For ikke så lenge siden så hadde vi en kampanje der vi oppfordret dere til å sende oss en låtidé, og så lagde vi gratis demoer utifra det. Det her var jo en kjempesuksess. Vi fikk tilsendt flere hundre låter, og noen av disse låtene her, de ute på streamingplattformene i dag. Ja, og nå tenkte vi å vise deg et par eksempler fra låtidé til ferdig produksjon. Artisten sendte oss en enkel låtidé, der han spilte gitar og sang. Ut fra det så lagde vi først en demo, og deretter en hel fullproduksjon. Så skjønner jeg kanskje du bare trenger litt tid før deg fri fra alt det vi skulle bli. Og du vil bare ha det, ha det, ha det sånn som det. Vi fikk tilsendt låter i mange forskjellige sjangre, og her nok et eksempel fra skisse til ferdig låt. Sitter du på en låtidé, så ikke nøl med å sende oss den og trykk på linken her sånn, så skal vi lage en gratis demo til deg. Det kan være så enkelt som et lydopptak eller en liten videosnutt. Det vi interessert i, det å høre din idé. Så da håper vi å høre fra deg, så ønsker vi deg en fortsatt fin vår, så snakkes vi.